Vi må ikke glemme å inkludere de som jula er aller mest stas for. Så her kommer spalten Tante Edel leser juleevangeliet for søte smårollinger. Hei, jenter. Velkommen hit da. Du, har dere vært snille barn i år, eller? Ja. Så bra, for dere vet hva som skjer med folk, barn som ikke er snille, ikke sant? Det ene er jo at de ikke får julegaver, men det andre er at de rett og slett havner nede hos en som heter Satan. Er det en dere har hørt om? Nei. Nei, men han er ikke noen spesielt trivelig type. Vi skal ikke snakke så innmari mye om han, for i dag så skal vi snakke om han som jula handler om, nemlig Jesus. Jeg skal lese juleevangeliet for dere. Oh, ok, da skal jeg... den klør jo som Satan i helt under... Der hvor Satan bor, altså, akkurat den, men ok. Jeg skal lese litt for dere. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at det hele verden skulle innskrives i manntall. Følger dere med her? Ja. For det som skjer med unger som ikke følger med, det er at de havner hos Satan, så ok. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea, lang vei, var skikkelig langt, for han skulle la seg innskrive da sammen med Maria, sin trolovende, som ventet et barn. Og akkurat denne historien er litt merkelig, fordi det var jomfrufødsel, har dere hørt om det før? Nei. Altså, det betyr jo det at det ikke har vært noe pang, pang, pang før. Men hvis dere spør meg, så tror jeg Josef hadde vært ute og viftet med loffen der. Vi skal litt videre, og mens de var der, så kom tiden da hun skulle føde, og hun skulle føde sin sønn, den første fødte, og så henger dere med her. Ja. Og her, nå må dere ikke spørre meg om det var keisersnitt eller vaginalfødsel, for det vet jeg ikke, det sier ikke historien noe om, og så er det ganske mye bla bla, litt kjedelig fakta om at herberget var fullt. Og så hopper vi over til at det er engel. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Herren og sang. Ære være Gud i det høyeste og fred på jorden blant mennesker som har Guds velbehag. Og akkurat det der med å ha Guds velbehag, det kan dere legge dere på mine. For har du ikke Guds velbehag, da åker du rett ned til Lucifer, eller a.k.a. Belzebub, eller Satan da, som han også blir kalt. Men også rundes juleevangeliet av at gjeterne dro tilbake, bla bla bla, og snipp, snapp, snute, så var Jesu fødsel ute. Men apropos det, skal dere se på snipp og snapp på julaften? Ja. Nei. Ja. Nei, det var både ja og nei, men det er ganske koselig å se på, for det er morsomt når snipp og snapp driver og raser rundt og pluter og går helt bananas, men vet dere hva som skjer med snipp og snapp når de raserer treet til Mikke der? Nei. De åker rett ned til Satan selv. Ok, da har dere lært litt mer om Jesus, og hva heter dere da? Heter dere? Da heter det. Tusen takk for at du lærte oss litt om Jesus, Tante Edel. Tusen takk for at du lærte oss litt om Jesus, Tante Edel. Nettopp! For hva skjer med utakknemlige unger? Vet dere hvor de havner den? Hos Satan. Det er helt riktig! Tusen takk for at dere kom! Vi skal hoppe rett til ny spalte.